Nå skal jeg vise dere hvordan du kan tegne svampebob, sånn som jeg har gjort akkurat her. Det er veldig lett. Først så begynner jeg med å lage en sirkel midt på arket. Dette skal bli øynene til svampebob. Så skal jeg tegne en liten nese. Den stikker akkurat opp under øya. Prøv å ikke tegne så hardt. Tegn løs først, så kan du tegne litt hardere etterpå. Nå som du har tegnet det andre øyet, kan du tegne to små sirkler inni øyet. Og en bitte liten sirkel inni der også. Nå er det på tide å tegne munnen. Vi starter med en litt bua strek som går rett under øya. Så tegner vi på to smilehull på kantene. Så tegner vi en større bue under andre streken, som får en åpen munn. Så tegner vi på to fyldige skinn. Det vi fleste kjenner igjen svampebob på, det er tennene hans. Så vi tegner to store fortenner midt i munnen. Så tegner vi på en liten tunge under. Svampebob har også noen øyevipper, så vi tegner tre på hvert øye. Nå skal vi prøve å tegne hodeformen på svampebob. Jeg har juksa litt, og jeg bruker en linjal. Men du kan velge om du har lyst til å gjøre det sånn som jeg viser deg, eller om du bare har lyst til å tegne de ruglete tidene sånn som jeg har gjort fra før. Først starter jeg med å tegne en strek over hodet til svampebob, der jeg vil det skal være. Så skal jeg tegne to litt skjeve streker nedover på hver side. Starter med en på den ene siden, så gjør jeg det samme på den andre siden. Så avslutter jeg med en strek nederst, ikke for nærme ansiktet, ikke for langt ifra. Så er det bare å begynne å pusse ut de strekene vi ikke skal bruke. Nå vet vi hvor vi kan tegne de ruglete strekene for å forme ansiktet. Jeg begynner med å tegne noen bølger helt på toppen, og fortsetter å gjøre det samme nedover, samt som du ser her. Så tar vi viskelæret og pusser bort de rette strekene. Derfor er det lurt å tegne ikke for hardt, men heller litt løs, så strekene er lettere å viske bort etterpå. Det gjør ingenting om du visker bort litt av bølgene, for det er bare å tegne de på igjen. Da er vi snart ferdig med å tegne hodet til svampebob. Nå skal vi begynne å tegne små hull på ansiktet til hans svampebob. For han er jo en svamp, den er fullt av masse hull. Jeg tegner en stor og en liten på hver kant. Så kan du tegne noen flere hvis du vil også. Så avslutter jeg med en liten leppe. Nå skal vi begynne å tegne resten av kroppen til svampebob. Så gjør deg klar og ta fram linjalen. Jeg tegner en rett strek ned fra ansiktet og gjør det samme på den andre siden. Så tegner jeg en strek på bunnen så det ser ut som et rektangel. Nå skal vi begynne å tegne slipset. Jeg tegner to trekanter og et slipsform som går helt ned. Så tegner jeg en tilstrek midt i rektangelet. Vi fyller på med to svarte firkanter på hver side. Ser du at det ser ut som en bukse? Nå tegner vi to buksebein. Og to tynne streker under hvert buksebein. Dette er beina hans. Så må vi ha to fine sko til hvert bein. Tegner en enkel skoform på hver side. Så tegner jeg en runding i midten, for det skal vi bruke etterpå. Tegn to skjortearmer på hver side, og to tynne streker ut. Vi tegner en tommel, og tre til fingre. Så gjør vi det samme på den andre siden. To streker ut, en tommel, og tre andre fingre. Nå er vi faktisk ferdig med å tegne svampebob, og det betyr at vi kan begynne å fargelegge. Jeg begynner å farge svampebob med en gul farge. Her kan du velge om du har lyst til å bruke gul tusj eller gule fargeblyanter. Fyll opp hele ansiktet, uten de små sirklene, med en gul farge. Når du er ferdig, kan du begynne å fargelegge armene.
så fargelegger vi beina. Nå skal vi fargelegge de små hullene i ansiktet til Svampebob. Jeg velger en annen gulfarge som litt lysere. Finn fram en brun farge. Den skal vi bruke til å fargelegge buksa til Svampebob. Jeg fargelegger rundt de svarte buksene, for den vil jeg ikke skal bli brune. De skal fortsatt være svarte. Så fargelegger vi buksebeina. Supert! Nå kan du finne fram en rød farge. Vi skal fargelegge slipset, og det er jo rødt. Så kan du bruke den samme rødfargen til å fargelegge tunga. Så fargelegger jeg litt på leppene og litt på sjakene til Svampebob. Så tegner på noen søte fregner. Tegn en rød strek på sokkene til Svampebob. Så finner du fram blå farge og tegner på to blå streker. Så kan du fargelegge inn på øynene til Svampebob. Nå kommer det viktigste alt. Finn fram en svart tusj eller svart blyant og tegn rundt skoa til Svampebob. Fargelegg inni, men ikke fargelegg den lille rundingen. Den skal fortsatt være hvit. Nå skal vi bruke svart til å tegne over de lyse strekene vi tegnet i stad. Det er for at vi skal kunne se Svampebob bedre. Fargelegg svart inni munnen. Nå kan du begynne å tegne rundt på de svake lyse strekene vi tegnet i stad. Så slå deg løs, sånn som jeg har gjort her. Nå ser vi at vi begynner å se ansiktet til Svampebob mye bedre enn i stad. Tegn rundt på de små hullene. Og rundt på de bølgete sidene til Svampebob. Tegn rundt på armene. Og på kroppen til Svampebob. Tegn rundt beltet og farg det inn med svart etterpå. Tegn over resten. Og vi er ferdig. Og sånn er det du også kan tegne Svampebob. Vi ses!